du skrive mig, eller? Jeg tænkte, jeg skulle med Brittany, ja. Nå, men du ligner med på der Jerry Halvel. Synes du det? Ja, er det ekte farge? Nei, det kjøpte betalt, men takk skal du ha. Synes du det noe rart med Thea for tiden? Ja, den litt sånn overivrig. Nei, hun bare virker så fjern. Det virker som om hun ikke er keen på meg lenger. Går så så han gå inn i en ukjent bil og i en bil? Jeg tror du ikke er sammen med en som er 18, en med lappen? Han var sikkert noen hun kjente. Var det en gutt? Men kan du ikke prøve å få han en sjalu av? Sjalu, nei. Ja, sett deg på TV. Pleier å funke. Brittany nå, eller? Har du sett Thea, eller? Hun dro. Dro da? Hun skulle møte noen. Hun ligner, eller? Hva med han, da? Yes! Knus meg helt, ja. Jeg må ha mat. Jeg må ha en cola, ja. Så. Pappa, nå må du komme. Pappa, kom da. Sånne ting som dette her, sånn har vi nesten aldri gjort før. Bowling og sånn. Nei. Hva gjorde du egentlig i Australia? Oppdrag på jobben. Fint land i Australia. Det er utrolig varmt og fin natur og korallrev. Og... Men telefoner, det har de ikke der? Du fikk vel det jeg sendte deg etter jul? Vi skal ha forestilling på klubben min. Så fint da. Jeg skal danse. Så jeg finner skoene mine da. Vil du komme? Jeg tror ikke mamma... Nå er det vi skal slutte med disse hemmelige møtene våre hele tiden. Thea, da mamma og jeg skilte oss, så tenkte vi at det kanskje var best at... Så lenge dere skulle prøve å flytte til byen og starte på nytt, så gjorde mamma og jeg en slags avtale. Avtale? Om at du ikke skulle ha noe med meg å gjøre? Bare for en stund til ting fikk roet seg litt. Men det har jo roet seg litt nå. Du må gi oss litt tid, vær så snill. Det er ikke så veldig enkelt for oss heller. Men det kan ikke være så vanskelig heller. Thea. Thea. Faen. Faen! Ja. Takk. Thea. Ny bil, eller? Ja, den ble litt stor, den andre, da. Så rart du ikke kjente meg igjen da jeg kom til klubben i den gamle skrapen her. Sånn. Du, er det greit om... Mamma trenger ikke få vite om dette ennå.
ikke kjøpe noen flere lyktesopper nå. Jonas? Hei.